wonder if you know how many years of your precious India. Ja, da er vi inne på Cannonball Run 2021 utenfor vår kjære Landrover butikk. En hel haug med biler. Da kjører de. God tur! Jeg kjører en Ford Focus RS, så det er jo gøy. Hvordan er det? Det har vært vått i dag, og det har regnet ustanselig. Det har det ikke, det har vært litt opplevd, men det har regnet mye. Hvordan fungerer den på regnværet? Det fungerer helt utmerket. Det er jo en sånn cirka rallybil, så det er jo helt perfekte forhold for min del, så jeg klager ikke på det. Nei, kult. Godzilla. Det var gøy å kjøre. Det var litt dårlig føre, kan man si, men det har vært gøy for det. Det var dumt at det ikke var sol i dag, men det har vært gøy. Ja. Mm. Ser vi deg igjen til neste år? Garantert. Veldig bra. Takk skal du ha. Ja. Super. Mye tøffe biler her i dag. Det var veldig bra. Har du ødelagt bilen nå? Nei. Litt. Varsler på litt ting og tanger, bæs og ting som kan være greit å ha i regnet. Ja. Har du fint da? Veldig fint. Dårlig vær, men bra oppmøte og litt spenning er det når det regner.
Hva bil du kjører i dag? I dag kjører jeg Land Rover Discovery. Litt mer om. Nei, ikke Discovery. Nei, en til. Hva kjører du? Det var noen som gikk forbi til meg, forbi sted, sa jeg. Er det da James Bond sin bil? Ja, sa jeg. Ja, ja, det stemmer faktisk. Nei, det er ikke James Bond, det er jo en av skurkene som har den bilen. Det er skurkebilen. Og så sier du mer med skurkene? Nei, jeg er jo mer James Bond, men det er jo sånn... Ser ut som James Bond? Ja, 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 takk for det. Okay. Ikke kjør før jeg sier kjør. Når vi kjører ombord i fergen, så skjer det noe. Fortell. Ja, ja. Da vil ikke Per kjøre ombord, eller får ikke han lov å kjøre ombord, for han vil ikke kjøre opp på taket på fergen, eller opp, og, for han var redd for vingen foran på bilen. Så blir han nektet å kjøre ombord, så står jeg der og snakker med han her billettøren, og prøver å få... Ja, megler litt. Megler litt i grann. Og der mens jeg står og megler, så kommer det en kar bort og vil da gi han juling, han... fergebilletøren, fordi at han hadde slått i bilen hennes. Det er Kato. Ja. Han sto jo og meglet med å få en bil ombord. Ja. Men så kom du, blant deg. Ja. Hva skjedde du fortalte? Nei, jeg skulle kjøre inn på fergen, så hadde han vinket meg en vei. Da. Og så kjørte jeg den veien, men tok tydeligvis feil spor. Da. Så han bare slupte steik på banen, så slo han i bilen. Og det synes ikke jeg er en grei oppførsel. Nei, jeg er ikke enig. Ja, men heldigvis fikk jeg ikke noen bulker. Og... Så det var bra. Gitt det bra til slutt, ble Per med? Per ble med, ja. Det var plass. Det så vi jo alle sammen. Flott, takk skal du ha. Forresten, ser vi det igjen til neste år? Skal vi se, etter våren skal vi kjøre nytt løp. Ja, da må vi se opp at det er tørre veier og kanskje en ny bil på tunet. Så kanskje. God tur videre. Takk for det, du. Ha det godt. Yes. Ha det godt, du. Det er jo ikke det i disse tider. Nei, det kan være hva som helst. Ja.